It's important to promote migrant health, not only because it's a fundamental human right, it's also a good public practice, it's economically sound. So I think we need to sort of start from the basis that if people are here, we need to take care of their health. Whether they're here long-term, short-term, learn the language, integrate or not. I think it was very useful. Thank you for organizing such an inspiring event. The work that the IOM does around the world in support of migrants, refugees, and immigrants, I think is really foundational. I really do think that the Polish population here in Oslo, Norway, is part of what makes this city and this country work. Staying healthy, staying safe at the workplace, making sure that you can take care of not only your physical but also your mental health are essential ingredients in successfully participating in your host country. For example, a foreign worker has a 1.4 times higher risk to lose his life or her life at work than a Norwegian one. In the case of the so-called Central Eastern European workers, this ratio is even higher, 3.2. What are the biggest difficulties when you go to the doctor appointment in Norway? First thing, which is the most difficult for Polish people here in Norway, is cultural differences in communication. In Poland, we have authoritarian culture. So doctor is here and the patient is here. So I'm expecting from the doctor short, direct instructions what I have to do to treat my illness. But here in Norway, it's like patient and doctor is on the same level. So this is why we have a discussion, and the treatment is a agreement on the discussion. But in Norway, in Poland, it's completely different. It's like we get instructions from doctor what to do, and if it will be unpleasant, it doesn't matter. We have to just do it to be cured. So I had to wait like 8 months for consultancy. And then from this consultancy, I had to wait like another time for have operation and rehabilitation. So it could take 12 months. No, I will go to Poland and I will check. The doctor said on Tuesday. Instead of waiting 8 months, I had to just wait 2 weeks. Ortopediske avdelinger jo på topp 3. Det kanskje litt uvanlig, fordi det utgjør ca. 40% av oppdrag på polsk, og de da går på ortopediske avdelinger. Det kanskje litt spesielt for polsk, fordi vanligvis når det gjelder totalen, så har vi 40% av oppdrag innenfor psykiatrien, men på polsk det ortopedisk. Man kan jo spekulere litt hvorfor det slik, men vi tenker det har kanskje noe med å gjøre at det veldig mange polske arbeidere her i byggebransjen, og noe uheld og arbeidsulykker som skjer, og da havner de på ortopedisk avdeling. Vi ser at det veldig problematisk å skaffe tolk til akutte avdelinger, spesielt når det gjelder kveld, helg, natt, og da gjør avdelinger det beste de kan. Noen pasienter kommer, og så bestiller de heller tolk når vi åpner igjen, og de har mulighet til å bestille tolk. Så har vi bestillingstider som vanlige åpningstider i vanlige arbeidsdager. Så det kanskje ikke så enkelt å bestille tolk sånn på kvelden og helgen allikevel. Det som fordel, at det så stort miljø, polsk miljø, at det ikke så ofte vi opplever habilitetsproblemer. Litt spesielt for Polen, for det ikke så langt vei å dra, så det veldig lettvint kanskje å bare dra hjem. Men hva det vil si for behandlinger, altså kommer de tilbake og kanskje halvveis behandle der og fortsette her, det kanskje noe man kan forske på videre. Så ser vi litt sånn kanskje behov for mannlige tolker. Enkelte situasjoner kan det være fordel med mannlige tolker, men det kan vi ikke tilby akkurat i dag, og det forhåpentligvis så blir det jo dannet flere mannlige tolker etter hvert, så det hadde vært en fordel. De som vi møter gjennom vårt ressurssenter for innvandrere i Oslo, de mer sårbare. De har ikke økonomi til å reise til Polen, og de benytter seg i liten grad også av norske helsetjenester. Det et tilbud der frivillige leger og sykepleiere kan tilby de besøkende med hjelp av veiledere som kan tolke til forskjellige språk,
en helserådgivningssamtale og en frivillig grunnleggende helsesjekk. Vi på ingen måte en helsestasjon. Så hvem da de som vi definerer som disse sårbare polske innvandrermännen? De ofte eldre, mellom 45-60 år, 10-15% over 60 år. De har ofte bodd i Norge over lang tid, hvilket innebærer at de har løs tilknytning til Polen. De har ikke så mye familie der eller bekjente som de besøker, men de har heller ikke noe særlig tilknytning til Norge. Ofte enslige, sliter med både isolasjon og ensomhet, og de mangler språkkompetanse. Den gruppen her, de har ikke lært norsk. I Norge det slik at EØS-borgere, de må finansiere norsk selv, og en kombinasjon av lave lønner og lange dager og kanskje bruker pol som arbeidsspråk gjør at den gruppen her har ikke prioritert eller hatt mulighet til å lære norsk. De lever i noe som vi i Caritas pleier å kalle for permanent midlertidighet, og det innebærer at de har kanskje under alle disse år i Norge aldri hatt en fast jobb, aldri hatt noen trygge rammer, de har hatt midlertidige kontrakter, korte kontrakter etter hverandre, hvilket gjør at man har kanskje levd under en konstant press og stress når det kommer til å på en måte få forlengelse av arbeidskontrakt. Man vet ikke hva man kommer til å tjene i fremtiden. Noen ganger boligkontrakter knyttet til arbeid, tung fysisk jobb, lange dager. Og det ikke slik at du blir tilbudt tolk hvis du på en måte boker en time hos fastlegen. Noen vet ikke at du har krav på å be om det, de tør ikke å be om det. Og hvordan skal du kunne be om det hvis du ikke mestrer digital, altså du kan ikke boke en time via nett fordi du vet ikke hvordan du skal gjøre det, men du kan heller ikke ta en telefon og ringe til en resepsjon fordi du snakker ikke norsk eller engelsk, og det ikke alle som har venner som kan hjelpe deg med det heller. Kanskje det aller viktigste her faktisk disse kulturelle forskjellene. Mange sier til oss norske leger de inkompetente. Og det har å gjøre med det som Steven fortalte om i stad. Dette at legen spør meg hva jeg syns, eller hva jeg tror, ikke sant? Vi har også øvrige sykdommer, sånn som blant annet alkoholavhengighet, som da har en indirekte tilknytning til øvrige og mer somatiske sykdommer, og livsstilsplager knyttet til blant annet arbeid og arbeidsvilkår. Det vi har lagt merke til og observert at det en begrenset kunnskap rundt rettigheter i helsevesenet og tilstrekkelige ressurser for å kunne imøtekomme helseutfordringene de har. Dette her kan gjelde pasienter som allerede under behandling fra deres respektive hjemmeland, i dette tilfellet Polen, men som ikke etterlever behandlingen fordi deres økonomiske vilkår, deres sosiale vilkår får dem til å rett og slett gi litt opp. Lavklinikken er lavterskeltilbud. Man trenger ikke henvisning å komme dit. Smittevernloven i Norge gjelder for andre som oppholder seg i Norge. Og det en lov som lagt slik at befolkningen skal vernes mot smittsomme sykdommer. Et relevant spørsmål da om maskulinitet til hinder for god helse. Forsørgermentalitet, og spørsmålet om denne forsørgermentaliteten, om at det for menn et helsemessig handicap. Faktorer som egen oppvekst og bakgrunn, om man har mulighet til å se sine egne barn, jobbsituasjonen, den type dimensjoner, selve hvilket liv mannen har mulighet til å leve på viktige områder, det viktigste for den helsesituasjonen som den enkelte mann har. Så derfor har vi søkt sammen med Caritas et prosjekt med helsemøte med mannlige polske arbeidsinnvandrere. Physicians. And when we looked at barriers to recognition of credentials, oftentimes it's not a governmental issue. It's around professional associations protecting
their monopoly on the designation of professional credentials. And it has a lot, we found in Canada, the issue is often less around whether or not they are compatible, but it's around controlling the total numbers of people with professional credentials, because that causes scarcity, which has an effect on overall earning. So there's a difference between whether or not it's actually recognition of competence and access to healthcare. So that's been our experience, and we've been working very hard in Canada to try and tackle that barrier. It's really not a question of advocating, one, for the importance of including having a diverse health force, because that will facilitate, of course, a better health provision for the rest of the migrants. Also, advocacy for recognition of experience as well, because what we have, is we talk about the brain drain in many countries, including within the EU. But we also need to raise the issue of brain loss, because many health professionals, be it nurses or doctors, end up not necessarily working as such, or even we have done studies showing that even when eventually physicians manage to work as doctors, their rate of upward mobility, or rather, improvement within their work is much less than native physicians.